Hva skjer her nå? Hva er det hun er i drive med? Hei sammen, sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode her med meg i dag. Jeg tenkte at jeg har hatt utrolig mye trøbbel med Crazy Cat Lady. Derfor så vil jeg da kutte ut den serien. Jeg har hatt veldig mye trøbbel med filene. Det har gjort at jeg har ikke kunnet levere de videoene til avtalt tid, fordi de skal jo egentlig komme ut klokka 10 på mandager. Og det jeg har gjort flere ganger, at jeg får ikke levert dem. Altså, enten da i form av at filen vil ikke funke, eller at filen bare tuller seg til, at lyden er dårlig. Altså, det har vært så utrolig mye tull med den serien der. Der så har jeg da bestemt meg for at, vet du hva, jeg dropper dem. Det var et morsomt konsept, og det var et litt mer sånn unikt konsept. Men jeg tror jeg heller vil spille det for meg selv, så slipper jeg å tenke på YouTube og kamera og opptak og alt sånt. Og så fikk jeg jo også høre av noen med tips med at hjemløse dyr kan faktisk bli brukt opp. Så det var egentlig bare et tidsspørsmål om når jeg måtte gi opp den serien uansett. Så synd, trist, leit. Jeg synes at det var en veldig morsom serie, men som sagt, jeg hadde veldig mye trøbbel med den. Så derfor så spiller jeg da inn to episoder i uka i stedet for med indisk eventyr. Fordi jeg har veldig lyst til å teste ut mer av jungeventyr. Og i den anledningen så vil jeg da takke Simon fra Simskrysalen. Det glemte jeg dessverre å gjøre i forrige episode. Jeg beklager så veldig det. Men jeg vil i hvert fall takke han for at han ga meg det spillet her. Så jeg legger en link under her til Sims-kristallen, og dere blir absolutt gå og sjekke ut. Der finner du masse nyheter om The Sims og alt som har med det å gjøre. Så gå og sjekk dem ut, det er veldig bra side, jeg lover. Tommel opp. Så vi er jo nå tilbake i jungelen her. Vi fikk jo tjent opp nok i forrige episode. Velkommen til jungelen Indy. Noen nyttige turgjenstander er lagt til i utstyrslisten din som en del av leiepakken. Hvis du planlegger å utforske Belomisia-junglen, bør du først stikke innom Puerto Lamante-markedet og kjøpe mer utstyr. Men hva er det jeg egentlig har her fra døra? Jeg har 15 av de her. Hva er det? Edderkopp fra Støtter, det trenger vi absolutt ikke mer av nå. Men kanskje vi kunne ha tatt med noen flere sånne vampyrfladmus-ting. For det ser jeg at vi ikke har noen ting av. Vi har 6 morsetter, så det altså er veldig bra. Klokka er nå 8 på kvelden. Vi er ikke noe sånn megatrøtte, men vi er i hvert fall, ja, vi trenger egentlig ikke sove helt gjennom, så vi kan egentlig bare stikke ned til markedet her, se om det er noe nyttig vi kan finne der nå. Da er vi på markedet her. Skal vi se om det står noen her nå. Det gjør det ikke i det hele tatt. Men hva er det de driver og selger her? Det her er vel edderkopper fra støtter, ja. Det er det. Det trenger jeg virkelig ikke mer av. Marsjetter trenger egentlig ikke så veldig mye mer av. Kanskje vi skal kjøpe noen fossefall på flaske, med tanke på at da kan du få hygiene litt. Å nei! Jeg glemte å ta med... dumme meg! Jeg glemte å ta med telt og sånt. Hva er det du driver med? Vent på drink, ja. Det var det hun kjøpte seg. Jeg burde egentlig tenkt meg det, med tanke på at det er en bar bak her. Åh, doi. Ok, da var det hyggelig. Hvem er hun damme her egentlig? Violetta! Ok, da er vi bare vei til meg. Bekjent av oss. Hvem er de folka her da? Jeg tror ikke jeg kjenner de her. Marcos og... Hemmelig. Romolo! Og du er... Antonia! Jeg liker de navnene her. Hva skjer her nå? Hva er det hun er i drive med? Hva
Og så har vi hun bak her. Ok. Greit. Nå har jeg tatt ut... Jeg måtte bare ta opp sånn at jeg fikk opp kameraet der. Bli med... Nei, du, jeg gidder ikke ned igjen til byen nå. Herregud, er du gæren? Indy sitter der og ser på TV. Det er egentlig bare helt supert. Vi skal snart hjem nå for å legge oss, sånn at vi er klare for å dra til jungelen. Er det noen her som står og selger noe nå? Det er det. Så kan du gå og kjøpe de her. Vi har råd til. Ja, vi kjøper alle de her. Og så tror jeg kanskje at vi må kjøpe et nytt telt. Det er så irriterende. Dumme meg som klarte å legge igjen den. Der er de et hat. Hva er de her egentlig? Ja, det er de her vampyrfløggmusene. De burde vi ha. Det er egentlig veldig greit. Det er vel ikke noe igjen flere der nå. Det er det ikke. Kan vi kjøpe utstyr av han her? Hvordan gjør vi det? Jo, der. Kjøp utstyr. Vi kan egentlig bare kjøpe bare et helt enkelt campingtelt. Det er så sjukt irriterende at jeg klarte å glemme igjen det hjemme. Nei. Da tror jeg kanskje at vi går og kjøper oss noe mat her. Bestill mat. Kanskje vi skal prøve krute. Det gikk ikke så veldig bra forrige gang, men vi kan prøve igjen nå. Danse rumba sim, det kan vi få til før vi drar hjem. Det skjer ingenting, så da kan vi gå inn og danse rumba sim imens. Hvor er barnet den er her? Kan vi da gå hit og så danse rumba sim? Der er den ferdig. Se på TV, det trenger ikke gjøre. Men kan du gå... Åh, det er stengt ut, pokker! Ja, men da drar vi bare hjem igjen, tror jeg, og så får sove og så spiser vi før vi drar i jungelen i morgen. Alright, da er vi tilbake til jungelen her. Jeg er spent på hva vi kan finne den gangen her. Skal vi se om vi finner... Vet du hva, jeg har ikke spilt det her på snart en uke nå, så jeg husker nesten ikke hvordan jeg finner tingene her. Men det vi... Ja, der er den første porten. Så da går vi inn den. Behovene er greie, for donen og sånn er der. Men jeg tror ikke at vi trenger å gjøre noe med den. Jeg diskuterer fargeteori, det gidder jeg ikke. Og så plutselig dovendyr! Indy er i ferd med å kjempe seg gjennom junglen, da han plutselig får øye på en gjeng med dovendyr som stirrer tilbake mot henne med en vaktsomme blikk. Skal han finne en annen vei rundt, eller gå gjennom flokken? Kan han ikke bare vandre gjennom dem da? Indy prøver å ikke skremme de små skapningene, men det går heller dårlig. Dovendyrene blir skikkelig redde og begynner å bevege seg lenger inn i jungelen. Indy blir så lei seg over at hun ikke greier å vandre sammen med dovendyrene, at hun går rett i en sverm med flaggmus, uten å legge merke til det. Der er det et sånt tre, kan du gå og høste den. Så må vi prøve å finne de følelsestrærne, sånn at vi kan få høste en by også. Vi må fortsatt ikke på do, og det er egentlig bare helt fint, for der har vi en sånn busk, som vi da eventuelt kunne brukt. Skal vi prøve å komme oss igjen? Jeg kommer ikke gjennom der! Min teori er egentlig at dere portene, de endrer seg fra gang til gang. Så vi kommer oss egentlig gjennom de forskjellige greiene her, så det er ikke noe sånn nytt og spennende, men det hadde liksom vært litt sånn morsomt å kunne få ut den der døra der en gang. Jeg har ikke lyst til å gå nærme innpå, for jeg vet at det kommer opp til slanger gjennom her. Jeg så en akkurat det jeg trykte på å grave ut. Jeg er ikke glad i slanger i det hele tatt. Trust in me, just in me. Der ligger du og skilleren, den er grei. Kan du bare gå opp hit? Jeg blir alltid angripet på vei opp hit, så jeg bare tar den og trykker på den først. Ikke nå, nei. Det er bare helt greit det. Kan du gå og rydde vei med marsjette? Mystisk pidesal. Langt inn i jungelen er det noe som ser ut som en eldgammel pidesal. På toppen ligger det en blank skatt, tydeligvis plassert her som en slags offergave. Den bare ligger der, så skal inn dit ha den, eller la den ligge. La det være, eller ta den. Og så jeg tenker, er det en offergave, så burde vi kanskje ikke ta den, med tanke på at vi vil ikke bli et offer her. Så la den være, du. Fanget skatt.
Selv om det veldig fristende, bestemmer Indi seg for å sette sikkerheten først og la skatten være. Mens hun drømmer om hvordan livet kunne blitt, snubler hun I en snubletråd som var spent ut på bakken. En totem I nærheten åpner munnen og spyr ut en mystisk ild som Indi så vidt greier å komme seg unna. Oi! Men de har jo sånne der... Sånne her, så det gikk vel som brandskum. Ingen grunn til å legge seg ned og rulle rundt. Dette skummet gir deg all oksygenfjerningen du trenger uten unødvendig fysisk antrengelse. Advarsel! Barn kan ikke bruke dette. Det inneholder farlige kjemikalier som skadelige for dem. Ok, så jeg kan faktisk ikke bruke dem, så da bruker du dem selv, og det bare helt greit. Hvor vi kommet nå? Nå vi altså her. Kan du gå og grave ut den først, og så går vi hit etterpå og tar de her følelsesbærene her. Hva skjer? Nesten svidd av å finne mystisk totem. Hoi! Det totemet greide nesten sette fyr på Indi. Hun kan fremdeles føle varmen. En bisverm har blitt interessert I Indi. Det her må jeg se. Hvordan ser det ut? Hun begynner faktisk å bli litt sånn smålig sulten. Men du kan gå og grave ut den der, og så går vi og... Oi, hvor den porten nå? Der ja. Går vi og tar opp den, som du har ryddet vei med machette til den. Indi I ferd med å kjempe seg gjennom jungelen, da hun plutselig går bla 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 bla. Vi kan ta en annen rute denne gangen. Indi trekker seg sakte tilbake for å unngå dovendyrene, men det gjør ikke noe fra eller til. De får farten av henne, så Indi bestemmer seg for å komme seg unna. Selv om jungelen tykk, så ser hun en liten åpning mellom slyngplantene som akkurat stor nok til at det går an å komme seg gjennom. Indi bestemmer seg for å prøve, men det fører bare til at hun løper inn... Seriously? Dette kan virkelig ikke gå bra. Indi får klormerker over hele kroppen av de irriterte flaggemusene. Yes, vi fant tempelet med en gang. Supert! Da vet jeg at det noen følelsesbær der, og så vet jeg at det skal ligge en sånn der utgravningshaug her. Kan du gå og grave ut den? Og så pleier det noen ganger å ligge igjen der, men det gjør det ikke nå. Så da løper vi da opp til toppen her og ser om det noe der. Det det, vet du. Kan vi da gå og grave ut den? Og så kan vi grave ut den. Hva mer det nedover her? Åh nei, det den her! Shit, jeg må slutte å være ukomfortabel, for ellers så kommer jeg meg ikke inn her. For det som greia her, at her må du svømme gjennom hele for å få komme deg ut. Kom til nivå 5 I arkeologi. Nå kan Indi analysere genuine kunstgjenstander, skatter og fossiler, og hun kan også trekke ut elementer fra metaller og krystaller på arkeologibordet. Cool! Vi egentlig veldig sultne, så vi burde egentlig prøve å spise nå. Vi må også egentlig på do. Så jeg tror kanskje at vi skal gå og finne de der etter at hun har gravd ut den. Så går vi da og prøver å finne den der sissebusken som vi har her. Kan du gå og gjødsle den. Og så fant vi noen sånne avokadoer I stad. Som vi da kan spise. Skal vi se, vi har 10 sikre den. Kan du spise avokado? Vi må også sove litt snart. Vi begynner å bli trøtte, så jeg tror kanskje at vi skal gjøre... Oi, da kommer... Skal vi se. Jeg skal bare skru på den der headline-effekten igjen. Jeg tok den av I sted, for jeg skal ta et bilde av Ash. Du la seg I der. Hva heter du? Kjelveline Skelett. Alright. Seriøst, det der bare ekkelt. Kan du... Ta ut den her. Hvorfor får jeg ikke satt den sted her? Åh, greit. Kan du plassere bergen da? Og så kan du sove der. Jeg vet ikke at du går og legger seg rett I siden av den busken hun nettopp tisset I, men det helt I orden. Egentlig litt spent på hvordan Kjelveline kommer seg inn I tempelet igjen. Begynner du faktisk å svømme? Åh, herregud, så kult! Dette må jeg faktisk ha et bilde av. Det var utrolig kult. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg synes det var så utrolig kult, men det ikke lett som svømmer der, ja. Ok, jeg må seriøst ta et bilde av det her.
Jeg synes det var så utrolig festlig. Hva skjer da? Ah! Hvor ble hun av? Ok. Ok. Hva skjedde her nå? India har fått uforventede gjester edderkopper. Dette er øyeblikket for Dr. Parkers, tenker India. Å ha litt edderkopp-frastøtter på lur vil uten tvil bli kvitt disse uønskede krypene. Men sånn seriøst, hvor ble det av det der skjelettet? Ok, da må det bare borte. This creep me out. Kan du legge i utstyrslista? Og så kan du gå og høste noen flere av de her. Det var ikke noe mer høste der. Det, vi begynner å bli sultne. Hva gjør vi nå? Vi går da og spiser litt mer avokado. Hva skjer nå? Hva skal du? Undre? Okay. Kan du spise avokado? Kan du spise 3 stykker av den? Det hadde vært veldig fint hvis du kunne gjort det. Hvor er du nå egentlig? Du er på vei opp dit, ja. Ok. Vi må egentlig prøve å få ringet noen også, fordi vi begynner å bli litt sånn smått ensomme. Så vi tar og ringer Romolo. Kan vi ta og prate? Og så tar vi og ringer Mathias etterpå. Hva? Jeg lå og sov. Ring senere. Oi, 6:30 om morgenen. Ups. Upsi. Men kan du gå ned hit? Og så kan du gå hit. Yes, hun får altså svømt selv om hun er anspent. Dumme meg klarte jo å ta den simen her som ambisiøs. Jeg tenkte at hun skal ikke ha en jobb, så det var veldig sånn rookie mistake av meg. Så jeg har egentlig gått inn i cast full edit mode og fjernet den, men på grunn av at det blir ikke borte, så der så blir hun da anspent nå. Jeg beit egentlig så utrolig godt om akkurat det her, men likevel så klarer jeg å glemme deg hver eneste gang. Kan du da gå og aktivere den her? Kan du gå og undersøke den først? Så kan du ta så bytte over til et annet antrekk etterpå. Kan du ta på deg de her jungelklærne dine? Så tror jeg kanskje nå at vi kan prøve å ringe tilbake til en venn av oss her. Vi kan prøve på Romole en gang til, i prat, og så kan vi prøve med Mathias å prate. Da prøver vi å dra et skjelettordspill. Det var feil. Kan vi prøve fornærm ødelagt stein? Jeg ser egentlig ikke helt om at det er riktig, men... Åh... Ok, det var også feil. Der ble vi forbanna, tror jeg. Så ensom av å aktivere tempelets forsvarssystemer. Det finnes ikke noe tristere enn å føle at ingen støtter deg. Det er det verste av alt. Ok, kjip ferie, det har du ikke, men... Ja, det står en til her, ja. Ok, men vi kan da prøve å grave ut den, mens vi venter på at den der forbannelsetingen skal gå ut. Vi må egentlig da også prøve å få ringt en venn her, eller 3. Kan du prate med Romolo? Kan du prate med Mathias? Violetta? Ignacio? Og så kan vi prøve å ringe John. Ja, Ferdinando kan du ringe. Og så kan vi ringe Gabriella og Catalina. Jeg tror kanskje snart altså jeg ikke får ringt noen flere her. Ja, køen til India er full. Da burde vi få opp den sosialmålen vår ganske greit her. Men da kan vi gå og undersøke den her. Vi må egentlig få sove litt til snart her. Men først så vil jeg bare prøve å få aktivert den her. Eller det er egentlig kanskje litt dumt å gjøre det, men vi prøver å komme oss. Nei, ikke gjør det der. Kan du gi kompliment for utskjæringer? Det var feil. Ja, men vet du, mens du da venter på at den her skal da gå ut, for da er det 3 timer, så kan du da gå og sove. Så du går og plasserer den i verden. Og så sov. Nå legger jeg den i utstyrslista. Vi må egentlig super på do nå. Men jeg tror ikke at jeg får komme meg ut her nå uten å bruke jukskode. På grunn av at du da er ubekvem. Kan du gjøre det? Nei, hun får ikke svømt da. Filleren.
Ja, men da får vi bare prøve å aktivere den her. Gi skylden på tempelfarer. Jeg ser egentlig ikke helt for meg at det riktig, men det jo ikke noe mer jeg kan gjøre her nå. Yes! India har fått bedre karismaferdigheter etter å unngå... Speaking is hard today. Etter å unngå katastrofen på hengende håret. Men det var tydeligvis ikke riktig. Får du gjort det der nå? Nei, UFO har fortsatt ikke gjort det. India kommer seg forbi tempelets forsvarssystemer, og porten åpnet seg. Nå kan hun bare gå videre inn i tempelet for å finne ut hva som venter. India har blitt fylt av forfedrenes velsignelse. Denne gleden er smittsom og kan spre seg til andre som India kommer i kontakt med. Da tisser hun på seg. Det er egentlig bare helt greit med tanke på at hun kommer seg ikke ut her, med tanke på at hun må svømme. Så det du kan gjøre her nå, Indy, er at du kan bruke et av dere fossefallene du har med deg. Ja, det gjør du der. Det helt i orden. Og så kan du skifte klær. Jeg synes det litt uanstendig å drive inn med her som kledd. Kan du da bruke den. Og så går vi da videre inn over her. Skal vi se her. Hva kan vi finne her? Kan vi gå og grave ut den her? Og så kan vi gå og undersøke den her. Der er hun der Kjelvine igjen. Jeg skjønner virkelig ikke helt hva som skjedde med hus da. Og så hun ble bare borte plutselig. Hva skjer? Skjelett! Herregud. Så fascinerende å se på det her skjelett nå. Kom til nivå 2 i logikk. Nå kan Indy samle planteprøver og analysere dem med et mikroskop. Du kan også diskutere logikk med andre stimmer. Kan vi aktivere her? Da prøver vi denne resetten med blå guffer. Indy har funnet ut at noen av disse utløsene ikke vil låse porten, men det betyr ikke bla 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 bla. Hørte før! Indy har kommet seg forbi tempelets forsvarssystemer, bla bla bla. Kan vi da gå og... grave ut den her. Hvorfor har den låsa på den her? Det liksom smått irriterende. Og så kan du legge til det her i utstyrslista. Jeg vet egentlig ikke helt hva du gjør, men det er sikkert greit å ha. Og så kan vi da ta og undersøke de her etterpå. Jo mer vi får med oss fra jungel, så vi da kan ha med oss ned til hjemmet vårt. Og som vi da kan selge, jo bedre er det egentlig. Vi kan trekke inn venstre. Det var feil. Oi. Dette er ikke sand, det er beinstøv! Æsj! Indy får igjen for å aktivere templets forsvarssystemer. Skal vi prøve oss på i det midtre da? Vi begynner egentlig å bli veldig sultne, og det er egentlig litt sånn smått skummelt. Kom til nivå 2 i fingerferdighet. Nå kan Indy utføre grunnleggende oppgradering på VVS-anlegg og lage møbler med en høvelbenk. Hun kan også snakke om fingerferdigheter med andre stimmer og kjøpe oppgraderingsceller på datamaskinen. Hoi! Indy har fått bedre fingerferdigheter etter å ha unngått katastrofen på hengende håret. Da er det da tydeligvis ikke den, så da går vi og undersøker den her. Og så tror jeg kanskje at du må spise litt etter å ha undersøkt ferdig den der. Hvor er avokadoene? De er her. Spis avokado. Gjør et offer til bladguffen. Der kommer vi oss forbi den. Supert. Kan vi da gå først og grave den der? Hva mer er det vi kan finne under her? Det er bare noen sånne tempelfeller. Så da prøver vi da først på den her. Undersøk. Oi, vi må huske å betale regningen snart, fordi det betyr egentlig ikke så veldig mye, for vi er i jungelen uansett. Kan du gjøre et offer der? Det er... shit! Ja, jeg skulle egentlig prøve å ta et bilde der, men det... Jeg klarte å trykke på feil knapp, så det funket ikke i det hele tatt. Jeg klarte å trykke på 3 i stedet for 0. Dumme meg. Kan du gjøre et annet offer da? Der sovna hun, tydeligvis. Prøver vi den siste der.
Ok, da får vi faktisk en ny mulighet til å ta et sånt bilde. Prøv å ikke trykke på tre I stedet for det jeg skal. Jeg får ikke noen god vinkel her. Nei, vi dropper det. På grunn av den der så ting bare tight ut og så, ja. Vi vil grave ut I jungeren, det kan vi absolutt få til, men ikke akkurat nå, for det ikke noe mer å grave ut rundt her. Det noe som ikke stemmer. Denne ekle følelsen kan enten forsvinne eller bare bli verre. Kanskje det best å få tak I en motgift, gjemsøkt av visjoner. Å se ting som virker som om de kanskje ikke ekte, kan få modigsystemen til å miste nattesøvnen. Ok, kan vi prøve å aktivere den her? Dra skjelettbordspill. Jeg ser virkelig ikke på meg at de to andre der bra. Så jeg tror kanskje at vi går og undersøker den her. Nei og nei, men snufs, hvorfor? Hvorfor føler Ine seg så snufs? Ensom, ingen venner, familien hater henne. Hun døde, aha! Hun har aktivert et av tempelets mange forsvarssystemer. Men de andre greiene også ganske kjipe. Fortsett å undersøke. Hva det du var inne for nå? Du må få snakke med noen igjen klokka 7:30 om morgenen. Wow! Har det gått 24 timer allerede? Det har gått fort. Jeg tror kanskje at vi nødt til å... Vi trenger egentlig så veldig mye søvn enda. Men vi må definitivt få snakke med noen der. Så vi kan ringe Catalina, Juan, Gabriella og Ferdinando. Kan vi prøve å aktivere setter med solglyffer? Inni har kommet seg forbi forsvarssystemene. Hoho! Herlig, kan vi da, vet du hva, gå hit. Før du går noe videre her nå, så tror jeg kanskje at vi må sove. Klokka 9:30 om morgenen, og hun har faktisk ikke sovet på mange timer nå. Ok, jeg bryr meg ikke om noe nærmere. Greit, seriøst, jeg bryr meg ikke. Vi burde kanskje prøve å komme oss, for hun ser virkelig ikke helt bra ut. Jeg vil virkelig ikke at simmen min skal dø. Kanskje jeg skal prøve å lagre nå. Det tror jeg kanskje har lurt sånn at hun plutselig ikke bare dør på grunn av at jeg ikke fikk tak I motgift. Det hadde vært min type flaks. Vi må egentlig snart på do også. Nei, vi får bare tisse på oss eller noe sånt. Kan du legge den her I utstyrslista di? Og så går vi ned hit, og så går vi hit. Åpne skattekista. Indi greide å overvinne giften og føler seg mye bedre. Herlig! Indi fant noen forunderlige gjenstander I skattekisten. Hun tok en kunstgjenstand og litt turutstyr og la alt sammen I utstyrslisten sin. Ok, men hva mer det vi kan finne her? Kan vi da gå og åpne den skattekista? Der, vet du, der klarte vi å finne hovedgevinsten her. Men jeg så at det var en skattekiste til her. Det egentlig bare helt greit at vi har det. Det tisset vi på seg. Da fant vi 254 simoleoner. Supert. Så ikke jeg noe som bare... Hvordan kommer vi oss inn her? Å, herregud, det står en dør der, herregud. Doi! Kan du gå ut hit? Hvor jeg nå? Å, hvor det? Hvor befinner jeg meg? Kan du gå og høste inn det følelsestreet her? Det ikke sikkert hun kommer seg dit på grunn av at hun... Ja, hun ikke ukomfortabel nå. Hun bare fløy på grunn av at hun tisset på seg. Det den for deg. Ikke gå inn igjen nå. Kan du... Vi kan gå hit. Dra igjennom. Og så tror jeg at vi må prøve å finne en sånn der dusjegreie og sånn. Vi må egentlig prøve å få spist litt snart her også. Vi egentlig veldig sultne, så kanskje vi egentlig bare skulle dratt igjen igjen. Men du kan gå og grave ut den der, mens jeg driver og leter etter det vi på jakt etter her. Å, herregud, jeg blir helt desorientert. Her nå. Hvor jeg? Der den da. Ok. Kan du gå og høste inn de her? Ja, men vet du hva? Det tror jeg kanskje at jeg gjør off-camera, så kommer da del 2. Av ferien her på onsdag allerede.
Så jeg gleder meg skikkelig til enda mer jungeleventyr I løpet av uka. Det skal bli så utrolig bra. I mellomtiden så vil jeg bare takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!